år. Ta det rolig til neste 100 år. Det var det! Den må vi lære oss, det var veldig bra. Captain Sabeltand. Captain Sabeltand. Jeg undrer om dette er også Captain Sabeltands øre. Finger. Er det en tiss? Er det to hull? Er det to hull der? Er det nese? Ja, det var det. Finger, tiss, nese. Er det? Er det rumpe? Skal vi sette den på han også? Er det en BH? Ja! Det er en rumpe. En hatt. En rumpehatt. Man skal feste. Skal han du feste den på rumpa? Ja! Å, det her er nesa på meg. Ser du vel at det var nesa? Herregud. Er du løsning? Ja. Han blir sleisen av å få rumpa på.